Ikke se, Kristin. Nei, ikke du heller da, Dennis. Jeg er litt spent, jeg, og jeg vet heller ikke hva det er. Dette er helt utenfor komfortsonen. Å, herregud! Jeg skjønner jeg er redd for hva som er her. Skal jeg kalle Inse? Bleier? Bleier? Å, hvorfor er den brun? Hvorfor er den brun? Alright. Jeg skal åpne og smake. Det lukter jo godt. Det er ikke... Jeg skjønner at det ikke er bæsj, men allikevel er det sykt, sykt ekkelt. Fordi jeg antageligvis må slikke noe ut av en bleie. Kutter. Det ser helt jævlig ut! This is good! Men det lukter pesto, og det ser ut som pesto. Ja, men det er ikke noe sjokolade. Det er sikkert sånn rar blanding. Ja. Ellers er det... Har dere blandet noe rart? Jeg tror jeg vet hva det der er. Å, fy faen, det ser helt jævlig ut! Æsj! Har du smakket det? Ja, det er fint, ja. Ja, men jeg tror jeg vet hva det er. Ok, nå må jeg... Sånn, det er cottage cheese, og så nå er det kanel, eller? Før jeg har smakt, så tror jeg pesto, kanskje sjokolade og cottage cheese, eller noe sånt. Ja, men det ser faktisk sånn ut. Jeg er egentlig litt enig. Det lukter krydder. Cottage cheese er riktig. Sjokoladepulver. Oh boy! Pesto. Yes, high five. Det er pesto. Pesto. Herregud. Nei, kanel sier jeg. Oh boy, cottage cheese og pesto. Stemmer det? Please. Yay, that tells! Let us go! Let us go! Det ser ut som noe som... Det er sykt makrelle tomat. Oh my god, jeg har aldri smakt makrelle tomat. Æsj! Åh, fy faen! Ok, jeg vet en av de makrelle tomat. Det må ikke være makrelle tomat, det kan bare være makrelle. Det lukter makrelle tomat. Ja, det kan bare være makrelle. Nei, det er makrelle tomat. Hvor er tomat? Den ser jo sånn ut. Ja, ok, det er makrelle tomat. Det lukter makrelle tomat. Åh, faen! I wanna go home! Er det tre ingredienser? Det er makrelle tomat den første. Ja, det er... Ok, men da er det blåbærsyltetøy og makrelle tomat. Eller solbærsyltetøy. Det barnet her klarer ikke riktig... Det er noe galt. Nei! Nei, gullbait. Det er solbærsyltetøy og makrelle tomat. Finnes det solbærsyltetøy? Oi, ok, det var veldig gult diaré. Det var ikke så galt. Det der er prima erter. Små. Og sennep. Erter og sennep. Mm-hmm. Det kommer ikke å smake på det, altså. Erter og sennep. Det lukter dritspennende sennep. Æsj! Er det sånn kapers eller noe sånt? Nei, jo, det er kapers. Kapers og sennep. Kapers og sennep. Er det kapers og sennep? Fy faen, vi er så jævlig gode! Vi er faktisk jævlig gode. Ok, jeg har en utfordring. Du lukker en øya, og så... Nei! Du har noe. Aldri! Og så... Aldri! Nei, du har noe. Og så tar du og lukker øya, og så smaker du, og så sier du hva du tror det er. Så skal jeg gjøre det samme. Men jeg kan ikke smake med frem til ting. Jeg har mye bedre luktesans. Ja, lukt og smak da, det er det samme, men du får bare ikke bruke kine. Du okay. Har mistet. Okay. Åh, du skulle ha sett dette her! Oh my god! Altså, men hvis det er ekte bæsj igjen av deg, da... Det er det der sjokoladepålegget i den brune boksen. Mm. Ja, det er det jeg sier, men det er en ting til oppi da. Hva smaker den? Det er bare det. Nei, det er to ting. Det er honning oppi her. Det er honning, ja. Er det honning? Ah! Sleik på dem! Tenk hvis det er noe jeg er allergisk mot. Nei, du er ikke allergisk mot dritt. Jeg har kjent deg dritlenge. Jo, man kan være allergisk mot. Det du er allergisk mot er sosiale antenner. De har du tatt av deg for lenge siden. Jeg vil ikke finne ut at det er sånn honning eller noe sånt. For da ryker det totalt ut over hele bordet. Nei, sjokade! Jeg tror det... Ok, greit. Åpne det. Fuck, jeg gjør det. Jeg tror det er samme, ja. For det smaker... Åh, fy honning, faen! Ja. Sjokade og honning. Det her kan jeg spise, liksom. Null stress. Men det må være sjokade og honning. Herregud, hva er det? Hva er det for noe? Smak på den. Smak på den. Jeg vil ikke smake på den. Det er majones. Oi. Nei, jeg vet ikke. Du ser den nå, ikke? Nei, jeg ser ikke. Jeg har ikke sett dritt. Men hva tipper du? Jeg vet ikke. Jeg har ingen anelse. Du kunne ha sagt til meg at dette er knuste kjærligheter med banan og smør oppå. Ok, gi meg... Vil du se da? Ja. Kari?
Er det curry? Nei, lukt på den. Smaker du på det? Nei. Det strider mot all fornuft å liksom dyppe fingeren i en bleie og bare... Mayonnaise og kanel. Og fått alt det digget etterpå, mener du? Ja, jeg tar litt av den i stedet for. Og det er ikke kanel. Det er ikke brun sukker, for det er mye større. Er det brun sukker? Det er sikkert noe sånn her lakris... Det er det... Å nei, det er den der! Der! Hockeypulver! Å, jeg hater lakris! Det var ikke sånn all for... Nei, men mayonese og hockeypulver. Hva fader er det dere har drevet med? Lukter litt... Curry... Å! Nå ser jeg hva der! Det ser ut som mayones. Og nå vet jeg hva det lukta. Kan det være mayones og curry? Man skal ha en kjo på det. Mayonnaise og all-round-krydder. Nei, vent. Piffy-krydder. Ja, det er noe annet. For lukt da. Mayonnaise. Men det kjenner ut. Lukter jo ikke sånn. Lukter litt sånn sennepish-aktig. Ja, men... Ikke snop. Hockeypulver! Er det hockeypulver? Det er hockeypulver. Hei! Fuck. Fucking five.